Hallo, jeg sitter med et brev fra Gotia, et inkassoselskap. Og det gjelder da ubetalte fakturaer fra Investor Partners. Og grunnen til at fakturaen er ubetalt er jo at kontoen er i arrest i forbindelse med bobehandlingen etter overgift og klagehjelp. Ja, klagehjelp er det som har fått arrest. Grunnen til at de fikk arrest, det var at klagehjelp tilbakebetalte et lån, og dette ba bostyrer om å få tilbakebetalt til klagehjelpboet etter konkursen. Dette var et lån som var ytt par tre år i forveien, og som var nedbetalt i løpet av 2017 og 2018. Så på grunn av dette da, så fikk han faktisk arrest. Og det gjør at jeg ikke får betalt regninger. For eksempel en telefonregning på 1299,78 kroner. Den er nå blitt noe større pluss. Så det står i overskriften her, varsel om tvangsfullbyrdelse, sak reises for forliksrådet. Så på grunn av at denne fakturaen ikke betales, så blir det altså en lett versjon om en rettssak av det. Sånne ting kan ende med en konkurs. Og dette er et selskap da som har en klientkonto som er låst med masse penger på. De har en handelskonto hos Nordnet som er låst med masse penger på. I tillegg har de en driftskonto i SR-Bank hvor det er rikelig til å betale denne telefonregningen opp til flere ganger. Så det gir konsekvenser å ta arrest i ting eller å få kontoer tatt i arrest. Helt nesten vanskelig å beskrive. Men det er klart, et selskap med mye penger er i kjempeproblemer på grunn av at de ikke får lov å betale regninger. Nå måtte jeg jo flytte dette abonnementet da, men det ligger altså da to regninger som bare blir mer og mer mugla og blir større og større problemer. Gotia ringer meg daglig, og det forstår jeg jo, de har jo penger utstående, de har overtatt disse kravene fra Telenor. Og Gotia, det er hyggelige folk å snakke med de og forklare problemet, skulle gjerne betalt, jeg har til og med prøvd å betale, men jeg har jo ikke myndighet og råderett over egne kontoer, så jeg får det faktisk ikke til. Fikk en annen påminnelse for noen betalinger også, så det baller på seg. Men det er noe det. Jeg har tenkt å anbefale en serie. Nok med mine problemer og negativt fokus. La meg heller fortelle om en knakende kjekk serie, så kan han se. Han går på HBO. Og han heter Silicon Valley. Og en av de artige karakterene, det er noen som ringer der. En av de artige karakterene, det er jo han her Bachman. Hva mer er han heter? En annen seg hovedperson egentlig, men han Bachman har mye med saken å gjøre. Skal vi se. Han er en fantastisk karakter. Ulrich Bachman heter han. Han går på HBO. Han heter Silicon Valley. Det er 5 sesonger, mener jeg. Episoden er på 20-25 minutter. Fantastisk. Utrolig underholdende og faktisk også lærerikt. Og det går i at de har lagt et suverent program, et spennende program. Og så er det da, skal de selge seg ut, skal de bygge det,
og innhenting av kapital, lansering av produkter og motstand ute i Silicon Valley-miljøet, med større bedrifter så ønsker de av banen eller kjøper de opp, sånt noe. Fantastisk. Og særlig han her da, Ulrik Backman, er en utrolig karakter. Så se gjerne den. Fantastisk serie. Det var alt jeg ville si. Håper du har en fantastisk dag der du befinner deg, og at livet er strålende. Fortsatt god sommer.